var det vel på høy tid å lage en liten video igjen. Det er 100 år siden sist, føler jeg. Som dere nå har lest, så har jo jeg da fortalt dere at jeg skal selge min tyggegrunn og min baby, som jeg kaller den, og min drøm. Og så har jeg lyst til å forklare litt hvorfor jeg gjør det, og hva jeg tenker. For det er litt viktig for meg. Hele mitt liv så har jeg vært en drømmer, kombinert med en doer. Jeg er veldig opptatt av å gjennomføre, i hvert fall prøve å gjennomføre, de tingene jeg drømmer om. Og dette her er kanskje det steget hittil i livet mitt som har vært mest dramatisk, da, faktisk. Men nå føler jeg at det er veldig riktig. Jeg har lenge hatt en drøm om å kunne drive med eiendom i form av å pusse opp, kjøpe, pusse opp og selge. For det er det jeg virkelig brenner for. Det vet dere ikke, mange av dere i hvert fall. Og det er ikke bare. Men dette her har vært en ting som jeg har jobbet veldig med i forhold til meg selv. Og hvordan jeg skal klare å oppnå den drømmen. For det jeg er veldig opptatt av å skulle gjøre det selv. For jeg har ikke lyst til å være avhengig av noen andre. Jeg vil at det skal liksom være mitt verk, da. Og så føler jeg at jeg har lyst til å ha eierskap til det selv. Og da kom det til meg faktisk en høstdag i fjor, hva som var smartest å gjøre. Og det var jo da, altså som jeg pleier å si til meg selv, av og til så tror jeg man må gi opp en drøm for å nå en annen drøm. Og det synes jeg egentlig er en fin ting. Og noen ganger i livet så tror jeg man må ta litt sånn drastiske valg for å vokse og utvikle seg. Så personlig for meg så er jo det et veldig tøft valg. Men det har kvernet og det har marinert. Jeg har snakket med alle mine nærmeste 100 000 ganger. Jeg har gått mange runder med meg selv. Og funnet at det er dette her jeg skal gjøre nå. For nå har jeg gjort det samme som jeg elsket i 9 år. Men nå kjenner jeg at jeg trenger å gjøre noe mer. I tillegg. Så planen med nå. Herregud, det skjelver mens jeg snakker. Jeg skjønner ikke hvorfor. Det er litt sånn, egentlig litt sårbart tema for meg, faktisk. Så det som er planen nå, er at jeg selger her. Selvfølgelig hvis jeg føler at jeg får riktig pris. Jeg må ikke selge, så da venter jeg heller til det blir riktig tid. Men tanken er å selge og bo her til da overtagelse. Og i mellomtiden da mellomfinansiere og kjøpe et nytt prosjekt. Og det prosjektet skal jeg da pusse opp og selge igjen. Og det vil da si at jeg har ikke noen videre plan om å lage meg selv et eget prosjekt. Så jeg lurer dere sikkert på hvor i alle dager jeg skal bo. Men det er alltid sin plan. Tanken min er, jeg har flere drømmer, jeg har mange drømmer, og jeg føler at 2019 er virkelig året der jeg skal utfordre meg selv, og virkelig vokse, teste grenser, hoppe langt utenfor komfortzona, for det synes jeg er veldig interessant, faktisk, å pushe seg selv, det er å vokse sånn på det. Jeg har veldig lyst å prøve å bo litt i utlandet, ikke så lenge, jeg skal ikke helt si hvor enda. Men planen er i hvert fall at rundt mai-juni så skal jeg dra bort i 1-2 måneder. Og så får man se hva som skjer etter det. Jeg har selvsagt planlagt en del ting. Men nå er det først og fremst full sats på dette her. Så jeg tror bare det at livet er sånn at man går et visst mønster som man trives i, men man føler at det er et eller annet mer man vil. Og så har man en drøm, og en tanke, og en ambisjon om å gjøre noe annerledes. Men så flyr livet og dagene bare forbi. Man rekker liksom ikke å stoppe og tenke opp noen gang. Og faktisk ha
ha tid og energi og krefter til å gjennomføre de målene man kanskje har, eller de endringene man har lyst til å gjøre i livet sitt. Men det som mitt sånn, hva skal jeg si, er veldig sånn at det er ingen andre enn meg selv som gjennomfører ting for meg. Så det er kun jeg som kan gjennomføre ting som jeg har lyst til å gjøre. Hvis ikke, så skjer det ikke noe. Så nå har jeg bestemt meg for det at nå skal jeg gjennomføre dette her. Jeg tror det blir kjempespennende, kjempeskummelt, kjempegøy. Og jeg kommer ikke til å lære på det. Jeg vet det. Jeg tror bare det at jeg alltid har vært en person som tør å gjøre ting litt utenom, ikke nødvendigvis utenom det vanlige, men og det som skjer er at jeg kjenner jo dette her på hele kroppen, egentlig. At dette skal skje, det er liksom store forandringer. Det er veldig rart å skulle gi slipp på trygg grunn og hjemmet sitt, da. Fordi at man har et mål man vil nå. Så jeg gjør ikke noe hodeløst her, hvis noen tror det. Jeg har full kontroll. Og jeg føler vel egentlig ikke at det er en risiko i den forstand å selge heller og kjøpe nytt. For det skulle ikke det nye bli solgt, så har det vært fester og bo. Så det er jo greit. Så ja, nå vet dere det. Da blir det forhåpentligvis salg, kanskje. Man vet jo ikke. Jeg håper det. Og da vil jo hverdagen endre seg betraktelig. 2019 skal være mitt år, det har jeg bestemt meg for, og for at det skal bli mitt år, så må jeg også da gjøre valg, og drastiske valg, som gjør at jeg kommer dit som jeg skal. Så ja, jeg håper ikke dere synes at det er alt for crazy, men at det jeg har fortalt nå makes sense. Det synes jeg i hvert fall selv at det gjør, og det er det viktigste. At man er sikker i sine egne valg. Så det var egentlig det.